Vi satt altså noe brett her. Jeg forsøker. Folkens, da håper jeg at dere sitter godt. For her ble det en liten stund å sitte. Men det er også, tror jeg, kanskje det viktigste av de tingene vi ønsker å gi dere på denne turen. Jeg skal nå forsøke å gjennomgå. Dere som sitter helt ute der, hører du meg? Ja. Jeg skal forsøke nå å gjennomgå det som skjedde fra palmesøndag til første påskedag her i Jerusalem. Og det skjønner dere en uke. Det er det vi i Norge kaller for påskeuken. Nede på baksiden av Oljeberget ligger der en by som heter Betanien. Der hadde Jesus en gang vært tidligere hos sitt søskenpar som heter Martha Maria, og de hadde en bror som heter Lazarus. Og Lazarus dør der nede, og Jesus kommer hjem til de og vekker Lazarus opp fra de døde. Og dere som har vært på Kypros og vært i Larnaca, dere ser i dag graven til Lazarus i Larnaca på Kypros. Der, og nå husker dere at det siste vi så på Jeriko, det var når Zacchaeus klatret ned fra Moabtreet. Jesus var på vei opp til Jerusalem. Vi tror at han var i Jeriko om torsdagen. Så kommer Jesus opp til dette paret her nede i Betanien. Av og til har elevene tatt buss til Betanien, og så har man gått 1,5 timer fra Betanien opp på Oljeberget den motsatte veien og kommet ned her. Det er litt for langt, og det går mye inn på programmet vårt. Men der overnatter Jesus om fredagskveld, når sabbaten begynner, og han blir der over lørdagen i sabbaten, der nede hos dette søskenparet. Tidlig søndagsmorgen så sier Jesus til disiplene, gå inn i den lille byen som heter Betfage, der vil dere finne et esel. Dere skal bare si stikkordet, mesteren har bruk for det. Og derved så vil han som eier eselet gi det til dere. Og så kommer altså da Jesus, nå er vi kommet til søndag, det vi i Norge kaller for palmesøndag. Han kommer her da på baksiden av Oljeberget, over her og rir ned palmesøndagsstien, den som vi nå så vidt har begynt å gå. Og det var en mengde mennesker her. De ropte halleluja, og de tok klærne sine og la på palmesøndagsstien. De la palmeblader nedover her, og det var rene stemningen. Nå kommer Jesus, han som skal bli konge, sa de. Og disiplene sier til Jesus, mester, jeg tror vi må få roet ned disse her, dette ble litt for gyselig. Og det er da Jesus sier det ordet som jeg siterte til dere når vi var i Kapernaum, der Jesus sier, hvis disse tider, så skal steinene tale, sier Jesus. Og så rir Jesus ned hele palmesøndagsstien på denne søndagen, som vi kaller for palmesøndag, rir over Kedrondalen og rir inn i den porten som dere ser der, som heter The Golden Gate. Der rir Jesus inn denne søndagen. I dag er den porten stengt. Muslimene har stengt den. Og for sikkerhets skyld har man også lagt en gravplass rundt. Fordi at tradisjonen sier at når Jesus kommer tilbake, så skal han atter en gang gå inn gjennom The Golden Gate. Nå kommer Jesus ned her. Han kommer da inn på tempelplassen. Og dere ser den gullkuppelen der, som jeg kalte i sted Klippemoskeen. Og vi tror at omtrent der lå det tempelet til jødene som ble ødelagt i år 70. Og til venstre med den svarte kuppelen, der har vi Al-Aqsa-moskeen. Og var den jeg sa til dere, det er der gudstjenestene til muslimene foregår. Den er stappende full hver fredag på deres helligdag. Nå kommer Jesus inn på tempelplassen. Og tenk dere det tempelet som sto her.
laget i sedertre som var hentet opp i Libanon. Mye sølv og gull. Det var litt av en bygning som sto her. Og Jesus kommer opp der. Det er like før jødenes påske. Og da, som jeg har sagt tidligere til dere, jeg tror, vi tror det kom ca. 1 million jøder fra forskjellige kanter av den da kjente verden til Jerusalem for å feire påske. Og der borte på tempelplassen, der selgte de sauer, og der selgte de duer, der var det pengeveksling osv. Og Jesus ble harm på mye av dette her. Og vi vet at Jesus skuffler bordene deres av gårde her borte på tempelplassen og sier, dere har gjort dette om til en røverhule. Det var jo ikke det som skulle foregå på tempelplassen etter Jesu mening. Om natten så kan se det ut for at enten har Jesus overnattet her på Oljeberget. Hele dette berget var dekket med oliventrær. Og det er derfor vi kaller det for Oljeberget. Det har ingenting med olje å gjøre, altså norsk olje, men det er olivenolje. Som, og helt nederst her i Getsemane stod der en stor olivenpresse, som presset denne olivenoljen ut av bærene. Kanskje overnatter Jesus her, eller han overnatter hos søskenparet nede på andre siden i Betania. Så skrur vi tiden litt fram. Vi er kommet til mandag. Vi kommer til tirsdag. Og tirsdag, da sannsynligvis står Jesus nede i den skogen, rett inn ved, dessverre så ser vi ikke det herfra, men der ligger det vi kaller for Gråtekirken. Da sto disiplene, og der får dere noen nydelige bilder, sto disiplene og sa, Mester, se disse fantastiske bygningene, se det tempelet her, det er jo helt utrolig. Og skulle vi se bort på Jesus, og Jesus sto og gråt. Og så sier Jesus, å, jeg vil så gjerne samle dere slik hønemor samler kyllingene av vingene, men dere vil ikke. Så må straffen komme. Jerusalem, Jerusalem, det skal ikke bli stein på stein tilbake i deg. Og dere som tror på dette, flykt vekk fra Jerusalem, kom dere av gårde. Og vi som sitter her i dag, vi vet at den marsjen tok nesten 2000 år. De ble spredd utover hele jorden. De banket også på Norges dør. Kom dessverre ikke inn i Norge, men banket på Norges dør. Og disse menneskene har altså nå nesten 2000 år vandret rundt omkring i hele verden. Først nå så ser vi at det går i oppfyllelse, som Bibelen sier, at Gud henter de hjem igjen fra alle kanter av verden for å komme hjem og bo i Israel. Dette har jo Johnny snakket en god del om. Det er Gråtekirken, sannsynligvis om tirsdagen. Så vet vi det at onsdagen, like før skjer torsdag, er Jesus igjen her på Oljeberget. Men vi hopper over onsdag, og vi går til skjer torsdag. Den som vi i Norge kaller for skjer torsdag. Da vet vi at Jesus kommer i Getsemane, som ligger helt nede i bunnen her på i dette styrket her, og der kommer da soldatene og skal fange Jesus. Han hadde, Judas, som forrådte Jesus, hadde sagt at han skulle peke på hvem Jesus var, for det visste ikke soldatene. Og tegnet var at den som Judas gikk bort og kysset, han var der. Og det var forferdelig for Jesus. Judas var en av de 12 disiplene som hadde gått med Jesus nå i 3 år. Og han forrådet Jesus med den største form for kjærlighet, nemlig et kyss. Og når Jesus da ble tatt til fange her nede, så blir han ført nedover Kedrondalen, et godt stykke. Og så går han opp noen trapper som eksisterer i dag, som er 2000 år gammel. Og da kommer han opp til den bygningen dere ser der borte, den svarte med et lite tak midt på fjellet der, og med noen rundbuer. Der bodde Kaifas, ypperste presten, og der ble Jesus nå tatt i forhør. Og i overmorgen så skal dere starte i Kaifas hus,
Nå har vi funnet stedet der Jesus satt som fange her i Kaifas hus. Og vi skal også se pinestedet der Jesus ble pint natten mellom skjærtorsdag og langfredag. Disiplene her nede, de skvatt jo veggimellom. Vi vet veldig lite. Det eneste vi vet, det er at Johannes og Peter, de følger etter Jesus oppover. Og på en eller annen måte så klarer Johannes å få de inn på gårdsplassen der oppe med Kaifas hus. Vi tror kanskje det, at der hadde han vært tidligere og solgt fisk fra Genesaretsjøen. For Johannes sin far drev stor fiskeri ved Genesaretsjøen, saltet fisken og reiste til Jerusalem og solgte den. Og det ser ut for at det er der de Johannes som klarer å fikse de to karene inn på gårdsplassen der oppe. Så ble Jesus ført i forhør, og Jesus hadde sagt til Peter, før han galer tre ganger, Peter, så skal du fornekte meg. Og vi vet at Jesus ble ført over gårdsplassen, og der sitter der, merker nok, noen jenter. Det er nesten underlig at de hadde vakt der. Men disse jentene sier til Peter, du var også en av dem. Nei, sier Peter, jeg var ikke en av dem. Jo, jeg hører det at du har en dialekt fra Galilea, så du er en av dem. Og der inne på gårdsplassen banner Peter på at han ikke kjenner Jesus. Så ble Jesus tatt inn igjen i nye forhør. Hvor det blir av Peter, det vet vi ikke. Johannes finner vi igjen på Golgata om søndagen. Så ble Jesus etter forhøret der ført ned igjen i Kedrondalen, de samme trappene, ført oppover her, og på høyre, hvis tempelet lå der som gullkuppelen i dag, på høyre side der, der var noe som heter Antonia-borgen, som romerne hadde. Og dere husker sikkert når vi var i Caesarea, så sa jeg til dere, Pontius Pilatus bodde i Caesarea, men han reiste til Jerusalem i påsken for å roe ned jødene. Da tok Pontius Pilatus inn i den borgen der, som var nabo til tempelplassen. Og der kunne de begynne å skyte hvis jødene laget opprør. Nå vet vi det, at Jesus blir ført opp disse trappene, og han blir da ført nettopp til den borgen der romerne var. En jøde kunne ikke dømme Jesus til døden. Det måtte en romer gjøre. Og her inne er det Pontius Pilatus da, kommer i sin vanskeligste situasjon i livet. Skal han dømme Jesus til døden, eller skal han gi Jesus fri? Og jeg nevnte for dere i Caesarea, selv hans kone Procula går inn til han og sier, du må ikke dømme denne mannen, for jeg har drømt så ille i natt. Likevel dømmer Pontius Pilatus der borte i borgen Jesus til døden, og det betyr at Jesus blir så ført opp gjennom basargatene, så dere skal gå mye i morgen, gjennom basargatene og opp til Golgata. Og hvis dere ser den svarte kuppelen bak den gullforgylte, så er det det vi kaller for katolikkenes Golgata. Vi er litt usikre på hvor var Golgata henne. Dere skal i overmorgen, og med formiddagen, skal dere til det andre Golgata, som ligger like borti her. Men da gikk altså Jesus smertens vei, som vi kaller for Via Dolorosa, opp til Golgata. Og på veien oppover, så segner Jesus om. Og hvem skal nå bære korset? Når de bar i kors, så bar de bare, dere vet at korset slik ut, og den sto fast. Men den bærebjelken der, den bar de over skuldrene sine. Og Jesus tar segner om, hvem jeg viser hvem skal nå bære dette? Det er jo påske. En jøde vil ikke ta på seg noe sånt. Og da tok de faktisk en mann som var kommet fra Nord-Afrika. Og så sier de at du skal bære Jesu kors opp til Golgata. Og denne stakkaren var jo kommet til Jerusalem for å feire påske, og nå går han med en forbryter opp av Sagatene opp til Golgata. Hva de to snakker om på veien opp der,
Det vet vi ikke, det snakker ikke Bibelen om. Men denne mannen fra Nord-Afrika, han fikk senere to sønner, og begge de to sønnene ble de ledende i den første kristne menighet i Jerusalem. Så det må ha skjedd noe på veien opp der. Der borte på Golgata blir altså da Jesus korsfestet, og det eneste vi vet som var til stede der, det var selvsagt Jesu mor, Maria, og vi vet at Johannes var der. Maria var sikkert hans tante, og Jesus var hans fetter. Og der er det Johannes står og snakker, som jeg nevnte for hva tidligere. Han snakker med Jesus, han kan ta på korset, han er kronvitne til det som skjer her oppe. Og når han står der og hører «Det er fullbrakt», som Jesus roper ut, og han ser at Jesus dør, da lover han Jesus at når du dør nå, Jesus, så skal jeg ta meg av din mor. Og det gjorde Johannes. En stund etterpå reiste Johannes fra Jerusalem til Efesus i Tyrkia og tok Jesu mor med seg, og Maria, Jesu mor, dør i Efesus i Tyrkia. Der også Johannes dør, etter han har skrevet den siste bok i Bibelen, som heter Johannes Åpenbaring. Nå er Jesus død, han ble lagt i graven. Det er kommet til lørdag i påskeuken. Søndag morgen så er det noen kvinner som går til graven, og de går og lurer på hvem jeg viser den skal ta vekk steinen foran graven. Og da tenker vi i Norge ofte på en svær, tung stein som skal løftes bort. Men det var en sirkel som gikk i en renne. Og det er denne steinen, den rennene og Jesu grav, skal jo dere besøke senere. Når de kommer der, så får de høre, han er ikke her, han er oppstanden. Og disse to kvinnene, eller tre kvinnene, de løper inn igjen til Jerusalem gjennom basargatene og sier til disiplene, du må komme ut på Golgata, han er ikke, han har stått opp. Og noen av disiplene, to av dem, Peter og Johannes, løper. Og Johannes, som var den yngste disiplene, han kom først fram. Og han skriver i Bibelen, jeg kom først fram, men det var Peter som først gikk inn i graven. Og der inne i graven, der finner de altså likklærne av Jesus, men Jesus selv er stått opp. Og de likklærne vet dere i dag, mener man bestemt, vi finner i Torino i Italia. Det klede som Jesus hadde over seg mens han lå i graven. Da ser vi at vi er kommet til første påskedag. Jesus har stått opp, og så går Jesus iblant her i 40 dager, inntil vi møter han igjen på toppen av Oljeberget, der han altså farer til himmelen. Det er hele påskeevangeliet vårt i et nøtteskall. Og jeg håper det at når dere neste gang hører litt om påskeevangeliet, så ser dere for dere alle disse stedene som jeg nå har vist dere. Så, ja, det var det. Takk for det. Og så skal Jonny, hvor er han da? Ja, der er han, ja. Så skal han bare fortelle litt om hva vi ser herifra. Okay.